Det viktigste for oss er at det skal oppleves som et hjem. De skal være trygge på at vi ivaretar dem både faglig og menneskelig. Vi ønsker at folk som bor her skal få lov til å være den de er, og også skal få lov til å ta med seg den de har vært før. Vi har hatt veldig stort fokus på musikkterapi, så akkurat hos oss så har vi ansatt to musikkterapeuter. Vi ønsker å ha kultur og aktiviteter i fokus. Det må bringe nærmiljøet inn til sykehjemmet og forsøke å skape et hjem. Dette med å ha en meningsfull hverdag, at beboerne selv får lov til å være med og bestemme hva de ønsker å bruke resten av livet sitt til, ved å forsøke å tilrettelegge for den enkelte. Sykehjem skal være et hjem for beboerne. Ikke bare en arbeidsplass for oss, men et hjem hvor beboerne skal få lov til å leve det livet de ønsker selv.